I dag skal jeg fikse Manchester United, men på FIFA 18. United tilbake i 2017-18-sesongen var pappa Mourinho høvdingen. I dag skal jeg være en Ten Hag a la Johans stil. Legg en like for mer retro FIFA-innhold. Jeg digger det. Samtidig, om du digger FIFA retro, så kan du se meg kjempe om billett til Istanbul for å forhåpentligvis se Haaland vinne Champions League førstkommende lørdag. Med at jeg nemlig spiller flere gamle FIFA-spill mot den danske FIFA-youtuberen JK FIFA. Så enten pause denne videoen her og sjekke den ut med en gang, eller gå rett på den etter å ferdig med denne. For elveren her, kontra dagens elver, så er det vel Lindeløf, De Gea, som er igjen. Så det her er litt andre boller enn den Liverpool-rebuilden jeg gjorde. Blind skal selges, Jones skal selges, Darmian skal selges, Bay var så oppe på den tiden, så han beholder vi. Fella for Bands beholder vi. Gentleman, Juan Mata. Ja, man selger den, ass. Selger Herrera, selger Matic. Valencia er OG, da. Han digger jeg litt, faktisk. Lukaku, Frode United. Frode Chelsea, Lingard for Bands beholder vi. Ok, vi skal gjøre mye her, altså. Det er klink, da. Spørsmålet om vi skal spille 4-3-3. Jeg tror vi går over til en 4-2-3-1, faktisk. Og da vil jeg spille med Alexis der. Pogba på midten med Matic foreløpig. Og en Bailly på stopperen, selvfølgelig. Så skal vi spille med Rashford, for jeg vet jo a la 2023 hvor god Rashford blir. Med Johans Ten Hag. Se for meg skalla, boys. Og midlertidig så kjører vi Lingard der. Ok, så mye skjer her nå, ass. Ok, så vi har shitload med penger, da. Så vi får gjort mye interessant her. Å, fader, det har jeg glemt, ja. Lukaku kom jo denne sesongen der, han. Og Lindeløf har kommet. Ja, da, han der var et must sign på FIFA 18-karriere. Hvor i helse ikke er han nå? Ble det noe ut av han? Jan Fiete. Hva heter Jan Fiete? Da skjønner du selv at det ikke går bra. Jan Fiete Arp. Han har tatt skilferia, for han spiller i dag på Holstein Kiel. Det ble ikke noe kar ut av han, nei. Ok, så han ble fraud, boys. Men det betyr ikke at jeg kan gjøre Jan Fiete Arp. Maskin. Hva tenker dere når du ser den drakta der i Real Madrid 2018? Jo, det er prime. Det er prime, Ronaldo. Anyway, Asensio, han jetter jo nå fra Real Madrid in real life. Akkurat nylig nyhet. Drar vel til Paris Saint-Germain, ut fra det jeg forstår. Han her, på FIFA 19-18, hadde potential på 92. Han var en av de beste spillere med potential, så han tenker jeg er veldig relevant. Han kan spille VV, SOM, HV. Så han kan spille alle tre posisjonene bak spissen. Saul, uten gameface, har også et jæklig bra potensial på FIFA 18. Nå vil jeg påstå å si at Saul ikke akkurat levde opp til forventning. En spiller som spiller United nå, men ikke da, var Christian Eriksen. Jeg vurderer å hente han, fordi han var så forbanna grov. En spiller som virkelig ble fraud, men ble et høyt potensial også, var Malcolm, boys. Da spilte han i Bordeaux, 20 år gammel. Mange trodde han skulle klare å komme seg vesentlig langt, men nei, han sugde ganske ballestein også. Trenger vi keeper? Alisson? Det er ikke gameface. Det er problemet med FIFA 18, boys. Det er slett ikke gamefaces her. Lautaro Martinez, boys, 19 år, spiller i Racing Club. Racing Club. Han er gameface, tror jeg. Det er halvhjertet, men jeg fucker litt med det, vet du. En annen spiller som ble prediktet at han blir ganske god er Christian Pulisic. Han ble ikke det. Tvert imot, jeg tipper nok at Chelsea selger han til sommer. Patrick Cutrone hadde høyt potensial på FIFA 18. Ble det noe av han? Nei. Ryan Sessegnon hadde høyt potensial på FIFA 18. Han dro til Spurs. Da får du skylde deg selv. Hvorfor du ødela karrieren din? Og så har du Kai-basen. Sigma Kai. Kjært barn har mange navn. Han drar nok kanskje noe ut fra ryktene i Høyreboys til Real Madrid. Gøy hvis du ser videoen her om 2-3 måneder og ser egentlig hvor gutta ender opp igjen. For meg som er Chelsea-fan, så er tapet med Kai Havertz så som det er. Det egentlig verste er egentlig at hun digger dama hans ikke blir med på brua. Ja, det er egentlig det. 33 år, nederlender, en spiller jeg savner, Arjen Flippens Robben. Det er en spiller jeg vil signere. Ødegaarden er jo da i Real Madrid på utlån i Herenfeen, så får ikke gjort store greiene her. En spiller som enda ikke har kommet til United er jo Fred. Skal vi signere han? Nei, det gidder jeg ikke. Hvem husker han her? Dette, jeg blir litt følsom når jeg ser på han. Charlie Musunda, boys. Han trodde jeg faktisk skulle bli the next shit, ass. Han var et så sykt bra kort. Et kort som også var helt nådeløs var Raja Nainggolan. Det var et av de bedre kortene FIFA 18 husker. Da spiller du som man kanskje glemmer litt. Felipe Luis, 86 rate way back FIFA 18. Vet du hva? For å hede Zlatan, legg en like. Mannen som jeg potensielt skal se nå på lørdag. Hæ? Sjekk videoen ut på PlayStation sin YouTube-kanal. Jeg spiller retro FIFA for å se den mannen der. Braut 16 år. Så det er statusen. Rett og slett. Heisan. Heisan. Alle har glemt det, men jeg må selvfølgelig også legge en Mason Mount på ønskelisten. Det er jo relevant, for det er kanskje Mason drar til United. Hvis det skjer, boys, at Chelsea godtar bytte for United, og Mason drar til United, da kan vi bare knuse en uke, tror jeg. Det er ikke kødd. Du har jo N'Golo som er favorittspilleren min, Chelsea. Deretter så er det faktisk Mason Mount som også hadde gameface da også. Vi trenger betenkningstid. Ok, det er betenkningstid. Snakket om den der skilferien her, Jan Fiete Arpun. Han suger i dag, men han var så... Ja, ok.
Den er grei. Da blir det ikke noe arp på oss nå. Jeg skal jo kanskje se denne mannen her også til helgen. Lautaro Martinez. Det blir jo kar av han i Inter. Hva med at vi gjør en liten helanvending og tar og snapper han foran Inter? Ok, det var ikke så særlig bra gameface på Lautaro, men jeg ser litt likheten. Skjønner du hva jeg mener? Så må det, boys. Lautaro Martinez her til United. Drakte med 22 fikk han. Boys, dere aner faktisk ikke hvor god mange trodde han skulle bli tilbake i vaten. Muligens spare en del cash for å kjøpe Aaron Robben ved at jeg bytter inn Juan Mata og legger på litt peng og en videresalgsklausul på 20%. Det har jeg tro på kommer til å bli godtatt, og det blir godtatt. Har du The Bold Trio med Ten Hag, Robben og agenten hans. Så for øyeblikket ser elveren slik ut. Så spiller det som Lukaku, Herrera, Lindelof, Jones, Blimt, Darmian, Shaw og Maxås her. Det blir ikke brukt. Det var ikke så forbanna mange gode venstrebekker på FIFA 18. Det er liksom Alba, Alexandro, Marcelo, Felipe Luis liksom. Jeg tar faktisk og kjøper Felipe Luis, jeg. Herregud, så frekke de er. Det er jo mer enn det det har vært da, jo. Greit, vi kom til slutt til enighet. Det ble dyrt, ass. Så med det kan vi bytte ut Young med Felipe Luis. Det er jo en ganske bra elver vi har, altså. Rett og slett. Ja, jeg kunne brukt Lukaku på en rating, men jeg vet hva god Rashford blir. Jeg har sagt tre ganger nå. Faen, jeg lurer på hvor høy rating Angel Gomez får i løpet av sesongen. Boys, jeg tok og solgte Luke Shaw etter Everton. Og så samtidig har jeg fått et veldig deilig bud på Martial fra Dortmund. Men anyways, det er hjemme mot West Ham. Den kampen vil jeg faktisk spille. Der stemmer det. Det er United hadde Chevrolet som hovedsponsor. Det var greit, Harry, ass. Jeg var nærbilder av Sensono, ikke mater. Svær så snill. Lekkert. Åh. Ah, se Robben da, boys. Ok. Nå er det kål og potet der, ass. Se kroppsfinter da, boys. Cool. Asensio. Ok, time finishing var ikke på FIFA 18, nei. Felipe Luis. Hedren. What the fuck? Arnautovic. Høyde mot eget mål, da. Ok, nå sliter jeg, boys. Hvilke finter var bra på FIFA 18, nei? Elastikon, da. Rashford. Han var ikke 5-star skills. Men det hjelper, det går bra. Rashford. Woo! Sorry boys, jeg bare, når jeg først har tilgangen til dabben og hysjen, da må jeg få til minutten litt, ass. Robben. Robben! Woo! For en scoring av Robben! Der er jo Robben spesial, boys. Skjærer inn Brese i lengste. Lekkert. Pogba finner en Trashford. Trashford finner en Angel Gomez. Ok. Seier første match. Dette beviser seg til å være en ganske god historie med å ha line-upen her. Da tenker jeg etter at vi bare tar og hopper til slutten av året, og så får vi se hvordan eventuelt her forløpet går. Da ses vi igjen 14. mai 2018. Da hadde vi holdt på med YouTube i et par måneder. Da hadde vi ikke 1000 abonnenter i gang. Hæ? Men vi er kun 30 personer unna 45.000 abonnenter. Jeg ser at du vant 4-0 mot Sporting Lisboa her. 68 rating på Ten Hag her, da. Det er finale Champions Cup, eller Champions League. Vi hadde jo tydeligvis ikke lisens. Ok, men Rashford da, boys, dæven, det valget med å ta han framfor Lukaku, det var jo nydelig. For det har tydeligvis gitt oss en Champions Cup. Ikke Champions League, men Champions Cup-finale. Men la oss se hvordan det gikk i Premier League. Carabao Cup, vantasjene. Emirates Cup, den vinner enten Chelsea eller City. Kan Chelsea? Premier League, der kommer på fjerdeplass. Ok, så det var jo ikke særlig rop hurra for da. Se, ting er veldig realistisk ut på et tidspunkt her. Arsenal på 8. plass, det gir mening det. Sorry, jeg skjønner ikke å være så tøff i kjeften, boys. Jeg skal ikke si en dritt med tanke på Chelsea i år. Jeg er ikke på rett spor. Kjøss meg bak. La meg vinne en Champions League nå, så ordner vi der. Da avslutter vi sesong 1 her med en Champions Cup-finale her. Vi spiller mot Bayern borte. Filipe Luz har blitt drept, gått ned i 2 ratings. Samtidig med Robben har gått ned i par ratings. Så se hva vi trenger til neste sesong. Lingard 84-rate av Kaffarskan. Ok, la oss fire. Ja, men tenk at jeg kanskje skal på en Champions League-finale til helgen da, boys. Ok, men interessant. Robben mot sin tidligere klubb her, Bayern. Mønchen. Om jeg skårer med Robben i dag, så skal jeg hysje, og jeg skal dabbe litt. Lewandowski, Ribery, Javi Martinez, Arturo Vidal spilte der, glemmer det, Müller. Altså, det laget er senkelig lukket ut som et lag Bayern i kjent stil. Ja, det gjorde faktisk det, ass. Lukket. Ok, Bayern spiller bra fotballerne, det går fort. Müller. Og prøver seg, ja. Nære på der. Ok, ferdig. Oh, hallo, Eisen Tyson. Bayern starter bra, ass. Åh, Robben, smart. Sorry boys, jeg blir bare så gassed. Vi må ha feiringer tilbake på FIFA 19. 19, se. FIFA 24. FIFA 24. EA 24, som det skal hette. Boys, la oss være helt ærlig. Vi kommer til å kalle det FIFA 24, ikke sant? Husk også forresten, jeg har helt glemt å si. Men kommenter hvilket lag jeg skal ta og rebuilde og kødde med på FIFA 17. Det må jeg få gjort også noe med. Alexis på løpet. Her kommer FIFA 18 metan, boys. Trashford! Om du skal få 10 neste sesong, da. Du hysjer også, ja. Gå til dommeren, da. Alexis. Hei, hei, hei! Frispark. Hvordan var frispark på FIFA 18 da, boys? Robben skal få lov til å skyte. Teste meg på sånn her variant. Det gikk som det gikk. Ok, nedtur. Bayern i angrep. Thiago. Ja vel, riktig. Det ble såpass, ja. Vi får se da, Lewandowski, om du har noe å gjøre nå. De Gea.
Ha, kødder eller? Hva fader? Ikke tenk på meg. Men nei, jeg er ganske imponert over Rash for deg, boys. Startet sesongen som 81, snart 86. Linga finner. Wow, syk redning. Ok, boys, vi vinner Champions Cup, eller Champions League, med United første sesongen. Herregud, vi har nådd hele dritten før vi startet jo. Men, hva kan vi si? Rashford, sitt store gjennombrudd skjedde ett år før tiden. Så totalsum på kasselappen på Gomez en del. Ja, han startet som 64-rate, nå er han 72. Sanne Loke litt, den der gamle treningssystemet. Hvorfor er jeg ikke med en 72-rate? Jeg vant Champions League, boys. Anyways, vi hopper inn til sesong 2. Da skal vi kjøpe Mason Mount. Aha, Renato Sanchez var jo en spiller å se opp for. Det vi kommer til å gjøre litt i sesong 2 av United. Nå kommer vi hente denne skilferien her da, i Jan Fiat Arpen. Vi skal hente Brauten, som 69-rated. Ja, så vurderer jeg hente denne Malcolmen da. Jeg vil egentlig hente den Eriksen, til Gøriksen. Kajebassen, 79-rated. Nei, vet du, første jeg skal hente er i hvert fall klink deg. Mason Flippin Mount. For det skjer kanskje virkeligheten også, boys. Se på lille Mason Mount, han spiller han også, for han skal til United. Det håper jeg faen ikke skjer virkeligheten, ass. Hvis det der skjer, boys, da skal ikke dere snakke til meg på en uke. Skal vi hente Nainggolan? Ja, vi henter Nainggolan også. Vi trenger en ny midtbanesjef, jeg er drittlei av Matic. 60! Er du syk i huet på 30-åring? Har du klingeren? Den der var litt dyrere enn det jeg først hadde håpet på. Anyways, vi har fått hentet en Mason Mount. Drakk nummer 16 fikk en. Lukaku selger vi. Alexis sin tid er ferdig. Mekka-spiller. Han her må vi gi litt mer spiltid enn Lautaro Martinez. Nainggolan er på plass på drakk nummer 8. Den er ganske satisfying. Ellers her, jeg skal selge deg. Drittlei av deg også. Ok, jeg har boostet alle treningsspotsa på Mason Mount i håp å få han opp til 80-rating løpet av sesongen. Ellers kan vi hoppe litt i videre. Ja, endelig! Phil Jones-bud. Få deg bort. Ander Herrera. Ja, så gjør det. Få deg bort, du også. Herrera er solgt. Og Lukaku-bud fra Liverpool. Hva er det dere tenker med? Ok. Se Lukaku. Vi bedrakte med 36 i Liverpool. Mason er 74-rated. Klasse. Ok, men det er sånn 200 mil pund til å kjøpe de spillere på. Vi må bare ut på markedet. Fort som fader. I FIFA 19 så hentet vi han fra Salzburg. Nå hentet vi han rett fra Mordor. Altså Molde, altså, man tror. Da har vi hentet han der i skilferie, vi har hentet Mason, og vi har hentet Braut, som andre ord, spillere for fremtiden. Og vent da, Nainggolan, han har jo for øvrig impact med en gang. Og sjekk Rafinha, han har økt i rating, eller 82-rated, og han har kun 21 år. Jeg tror vi henter Eriksen, jeg tror han kan passe bra inn. Ok, la oss gå for Eriksen, boys. Jeg vet at han er i United i dag, men jeg sverger FIFA 18 Eriksen. Krise god. Ok, akkurat hun. Oi, Pochettino jo. Hei, Pochi, Pochi. Han kommer til å vinne PM med en Chelsea boys. Og Champions League. Men kult. Deilig Pochi. Det er Eriksen din da. Det er et helsikens lønnspose du skal ha da, Eriksen. Men jeg godtar deg. Til en hag digger deg. Husk at jeg tok bilder med Eriksen, boys. Dæven, det var kult, ass. Jeg håper jeg får tatt noen bilder med noen City eller Inter-spillere. Mens jeg... Eller, skal jeg til Istanbul? Jeg vet da, fader, ass. Du får svar på videoen, boys. Så ok, hvordan skal starten for 2018-19-sesongen sykt kult. Matic bort, Nainggolan inn. Vi kjører etterfullt med Trashford på topp, ja. Asensio på høyre. Felipe Luis på i Smalling og Valencia er fortsatt fireren bak. Valencia er på siste reis nå, ser jeg. Men det får gå. Vi har jo med dere å si at på 3-4 uker så har Mason Mount gått på 72-75 rate nå. Hallo i luken. Nå skal jeg spille Copa Europa-finale, altså UEFA Cup Super Cup-finale. Vi møter Atletico. Vi stiller med egentlig alt utenom Sanchez. Vi gir faktisk Mount spilletid fra starten av. Ja, cool. Åh, sjekk Mason Mount da. Åh, og Eriksen. Og Naingo. Wow. Eriksen. Deilig passning til Trashford. Trashford. Åh, sexy spill. Wow, for et bra spill FIFA 18 var, ass, boys. Du, la meg vite i kommentarfeltet hva dere synes er det beste FIFA-spillet som dere har spilt. Altså, hvis noen melder FIFA 20, så tror jeg det er noe oppriktig galt med dere, ass. Ok, Mount, baby. Der er du frisk. Bra rykk der, Mason Mount. Skal Mason få seg en liten assist da? Eller skal du skjære inn over? Mason fucking Mount! Mason Mount! Gå til kamera. Nei, faen, gå til kamera. Det er greit, da. Deal him out. Åh, Mount, jeg kommer til å salde deg. Eller vent, ingenting er bekreftet enda. Braut vinner den der. Eriksen. Braut, du må bli med opp da, Braut. Men han finner, han vet at Braut er der. Og Braut til passen! Ja. Vi vant, boys. Det var litt kleint. Med det innenbords, så tror jeg egentlig vi bare hopper til... Åh, interesse om Ødegård. Bayer Leverkusen. Og Aston Villa, altså greier på Ødegård. Alright, boys. Sesong 2 er omme. Vi har kommet oss til 2019. Så ikke noe Champions League det her. Og igjen, en rabba rating på Ten Hag her. Det lyser rødt. Svarselampe. Og daven steikes. Da, vi kom på andre plass da. Det er bra.
QPR, faktisk, mot Liverpool i finalen i FA-cupen. Vant vi Calling Cup? Nei, du gjorde Arsenal igjen back-to-back, gratis. Ok, og Champions League er det Tottenham mot, mot City. Var det ikke i 2019 Spurs var så forbannet gode i Champions League også? Mason Mount har ikke blitt mer enn 77-rata. Eller, han har ikke blitt engang, faktisk. Han er snart 77-rata. Det er skuff. Vent da, vent da, hva er det? Jeg ser Hazard Watford. Ja, men ok, det var ikke så kult. Vent ok, da gidder jeg ikke mer. Jeg vant CL med, eller Champions Cup med United der, første sesongen. Mason Mount er grov. Jeg kom til å flatte oss, Chelsea og Dot United. Vi må også ta folk og kommentere i kommentarfeltet på hvilket lag jeg skal ta en sånn her type video på. På FIFA 17. Det blir gøy. Det blir spennende. Tenk, bruk huet. Og ikke minst, jeg får ikke sagt nok, gå inn og sjekk videoen til PlayStation sin video når jeg konkurrerer om en billett til Istanbul for å se bra ut. Vil dere ha IRL-content på det? Åh, først må du se videoen om jeg faktisk vant. Ciao, bello.